Jeg sier det godt med kjøpt fra Hovdebygda. Tenk skulle lære dere å lage øl. Det er veldig enkelt. Det er godt dette. Det er bare 25 liter med lunket vatten, sukker, malt, gjær, bland. 25 liter med lunket vatten. Så enkelt kan det gjøres, man. Det er bare 25 liter med lunket vatten, sukker, malt, gjær, bland. 25 liter med lunket vatten. Så enkelt kan det gjøres, man. Hvis du synes det er for dyrt å kjøpe øl, så kan du lage det hjemme. Du trenger ikke apparat eller rare rør. Du trenger bare en dunk som er noenlunde rein. Ja, du trenger vatten. 25 liter lunket av slagsen og 3-900 milliliters bokser med malt. Skrap godt og få med alt. Så tar du 3 kilo sukker. Ha det oppi, men pass på tempen og gjerne skal inn. Det skal være plass mellom 37 grader og 39. Du tenker en pakke og smuldre og bli. Nå må du riste så på med låket. Rist alt du kan og så tar jeg med låket. Men ta og legg noen stoff over hålet. Kjorten, leste, gammel tvåge. Nå skal du stå sånn i 3-4 dager. Så du må ha en plass du kan ha det. Pakka inn varmt inn, stiger garasjen. Nausnød eller ha det på badet. Og mens det stender der og bare stender. Og vært det mer og mer øl som tid og gjeng. Så trenger du bare ta det med ro. Det gjenget tar seg selv om en leik og kjempol. Det er bare 25 liter med lunket vatten. Sukker, malt, gjær, brann. 25 liter med lunket vatten. Så enkelt kan det gjøres, man. Det er bare 25 liter med lunket vatten. Sukker, malt, gjær, brann. 25 liter med lunket vatten. Så enkelt kan det gjøres, man. Så er det gjæring og gjæring. Og etter 3-4 dager er du ferdig. Så er det drikke klart. Om ikke klart, så er det klart til å drikke. Snart så held jeg over og still det kaldt. For dunk til fem er ikke få med alt. Sånn får du øl som er sterk og god. Sånn får du øl, la si det bruk. Og husk, sterk øl er store ord. Og litt vanskelig å huske hva du bor. Men det var 25 liter med lunket vatten. Sukker, mars, gjær, brann. 25 liter med lunket vatten. Så ikke kan det gjøres, man. Det var 25 liter med lunket vatten. Sukker, mars, velkommen alle sammen. Da vi sto her i går, så trodde jeg at vi hadde det kanskje sterkeste folketalerprogrammet i går, at vi sveia av alt kruttet. Det er jeg sannelig ikke sikker på. Vi har mye krutt i dag også. Blant annet Sidebrok her, som ja, de må vel nesten kunne kalles litt lokale, selv om det river i et romstadshjerte å kalle en sunnmøring for en venn, gjør det ikke det? Jeg har... Jeg skal lede dere gjennom den timen her. Jeg heter Vidar Kvalsag, og jeg skal starte med en beskjed som noen kan oppfatte som en glad beskjed. Det fineste ordet en festivalsjef vet om, det er ordet utsolgt. Og som noen av dere vet, så har det vært utsolgt i kinoen i morgen. Forsoning og tilgivelseprogrammet, eller programmene. Vi har bestemt oss for å sette opp en ekstra forestilling i morgen. Stuene på Alex klokka 6, og det gjelder da Forsoning og tilgivelse del 2 med Silvia Henriksdotter, Unni Espeland Markussen, og undertegnede som en slags buffer mellom de to. Så det blir altså i morgen klokka 6, stuene på Alex, og det selges billetter fra nå av. Det er 65 plasser, så jeg håper at de som virkelig vil dit benytter anledningen nå.
Filosofen Arne Næss ble en gang intervjuet av en journalist, og Arne Næss ville gjerne bli tatt bilder mens han klatret. Journalisten spurte: «Hvorfor klatrer du?» Og da svarte Arne Næss: «Hvorfor slutta du?» Sånn er det også med lek. På et eller annet tidspunkt i livet så ble vi voksne, og så slutta vi å leke, gjorde vi ikke det? Men det er noen voksne som ikke har slutta å leke. De heter Tinken Lauransson, Lars Fredrik Bäckström og... hvor er navnet hans? Mats Monstad. De har vært rundt på skoler i dag, og de skal leke mer. De skal få en smakebit nå, klokka fem. Og det er et arrangement som vi gjerne vil at dere forteller barnefamilier i Molde om, så send en SMS som sier at det er gratis. Festivalen byr på det arrangementet. Klokka fem på Alex, så samler alle barn, og nå får dere scenen. Vær så god. Takk. Det var en gang en kone som bodde i en skog. Og barna var så mange som 30 ganger 2. Hun kokte vann og løvetann og sa at det var grøt. Så strødde hun litt mose på og sa at den var søt. Det var en gang en kone som bodde i en skog. Barna var så mange som 30 ganger 2. Hun kokte vann og løvetann og sa det var grøt. Så strødde hun litt mose på og sa at den var søt. Det var en gang en kone som bodde i en skog. Og barna var så mange som 30 ganger 2. Hun kokte vann og løvetann og sa at det var grøt. Så strødde hun litt mose på og sa at den var søt. Ja, nå har jeg fått beskjed om å ikke fremkalle regnet, så jeg skal prøve å la være. Men her kommer regnevers av Obstfelder. Vi hopper i vann, vi triller i sand. Sikk, sakk, vi drypper på tak. Tikk, takk, det regner i dag. Regn, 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 regn. Deilig og vått, deilig og rått. Det er en og to er to. Vi hopper i vann, vi triller i sand. Vi drypper på tak, tikk, takk, det regner i dag. Plipp, sier regnet fra taket på hytta. Plopp, sier regnet mot min paraply. Heldig er han som i tønna kom, for der sier regnet trom, trommelom. Det var en gang en liten maur som ville klatre på en staur. Men stauren var så lang og bratt, ved første forsøk ned han datt. Men frisk og freidig gikk han på. Litt lenger klarte han det nå, så boms, i bakken måtte han. Da gikk han på, du, nok en gang. Langsomt gikk mot staurens topp. Og der kom han sannelig opp. Og
Du, så langt han kunne se. Hele verden var visst det. Han nådde toppen på sin staur, fordi han var en modig maur. Ja, dette her er da noen smakebiter. Denne forestillingen har dikt fra denne boka her, Barnas store rim og reglebok. Forestillingen den heter Det er sant at jeg fant, og her kommer det siste innslaget av André Bjerke. Det er sant at jeg fant i en sving fire ting. En stav og et skjold og en sko og en ring. Paven eier staven. Det er sant at jeg fant i en sving fire ting. En stav og et skjold og en sko og en ring. Paven eier staven. Trollet eier skjoldet. Det er sant at jeg fant i en sving fire ting. En stav og et skjold og en sko og en ring. Paven eier staven. Noen eier skoen. Det er sant at jeg fant i en sving fire ting. En stav og et skjold og en sko og en ring. Paven eier staven. Trollet eier skjoldet. Noen eier skoen, men ingen eier ringen. Så den vil jeg beholde. Så da er dere hjertelig velkommen klokken 17 på Alexandra. Klokka 17 på Alexandra. For lekne store og lekne små. I mange år så var det Mona Wetterhus som lyttet til andre mennesker på vegne av oss alle. Hun jobbet i P2 med både kulturreportasjer og ikke minst dokumentar, og fikk stemmene fram til oss i radio. Så tok hun stemma selv, og hun har skrevet en bok som kom ut på oktober forlag i fjor. Det er en diktsamling som heter Nokre gutar kjem ikkje heim i kveld. Og jeg må bare få si det før Mona kommer opp, at det er en av mine absolutt personlige favoritter fra 2012, og jeg synes dere skal sjekke den ut enten i bibliotek eller bokhandel. Det er det beste jeg kan si. Nå kan hun overbevise dere om resten. Mona Wetterhus.